Lang tööd teha? Ja, loo, helt vanligt. Er det monster? Sulli da, sulli dei. Harsti nok harsti. Bare si hvis du må ut igjen. Må vi etter? Ja, det du som avgjør det. Jeg ser den båten blir så rund i bøven, den blir så ut der. Han går. Jeg så jo hvor jeg skulle ro, så det var... Ja, når du fant ut hvor du skulle ro, så... Ja, da måtte det bli sånn. Ja. Jeg hadde jo aldri klart å få to fisker på så kort tid, men uten så god ro. Nei. Sulli da, sulli da! Så, jeg må bare takke for det. Du sa jo akkurat før han tok at ligger vi litt langt ut der. Ja, ja. Men jeg så jo begrensninger til fisken, så... Må ta med det oppover der. Det er langt på siden. Stig! Det her er morsomt. Er det det? I like it. I like it. I like a lot. Ja, Leif, hva man sier? Nå er jeg i gang! Nå er jeg i gang! Mikkeli!